Startsignalet er gitt for Vivi Monto på VIP fra Finland, og vi ber startnummer 21 Camilla Storemark og startnummer 22 Line Kristensen om å holde seg klare. Caroline og Cooper fra Danmark, de avsluttet første fase med 67,77 og 17 feil, hvorav en for overskredet tid. Det er kult, Lise.